En kullbåt kommer sigende inn på Oslo havn. I sine digre lasterom frakter den tonn på tonn av dyrebar energi til land. Kullene skal brukes av Oslo Gassverk, som gjør dem om i gass, koks og kjære. Valutamessig betaler koksen og kjæren for kullene, gassen får vi på kjøpet, og landet sparer valuta. På kaien ved Filipstad overtar lastebilene transporten. Målet er gassverket på Ankerløkka, et av de mest kjente trekk i hovedstadsbildet. Det har gått mange billast denne veien, men så importerer da også gassverket 27 000 tonn kull i året. Den store grabben jafser grådig til seg av kullhaugen, og kullene starter på første etappe i forvandlingsprosessen. Opp på transportbåndet bærer det, og snart går en jevn strøm av kull høyt til værs, like til toppen av gassverkets store retorthus. I retorthuset må kullene gjennom en rist, før de transporteres videre fram mot plogene, som fordeler kullene på de forskjellige sjaktene eller retortene. Kull inn på toppen og koks ut på bunnen, mens gass og kjære dannes underveis. Det er produksjonsapparatets enkle skjema. De dype, vertikale retortene sluker tonn etter tonn med kull som her skal varmes opp. Arbeiderne har nok å stå i, med overvåking av fylling og fyring og staking av retorter og gassutløp, så prosessen uhindret kan gå sin gang. Dampene etter vannavkjølingen kommer koksen ut av retorten, og så er ikke veien lang til transportbåndet igjen. Fra retorthuset blir den ferdige koksen ført over til den store samlehaugen i friluft. Året rundt går produksjonen ved gassverket. I de store haugene lagres koksen, slik at det er nok å ta. Av de 27 000 tonn kull får vi 16 000 tonn koks, 2,5 tusen tonn kjære og 13 millioner kubikkmeter gass. For koksen vil dette si 320 000 av de sekkene vi vanligvis kjøper den i. Men ennå er ikke koksen riktig ferdig. I sorterverket blir de fire kvalitetene skilt ut, helkoks til sentralfyranlegg, 2 og 3 koks til ovnsfyring og grus som gassverket bruker selv. Og så er noen av de 320 000 sekker på vei til forbrukerne. Det store pumpeanlegget er selve hjertet i gassverket. Det sørger for at reservebeholderen alltid kan dekke det aktuelle behovet for gass. Gass er en fristende varmekilde. I de 1000 hjem er gasskomfyrene lekre å se til og renslige i bruk. Gass skal ikke lukte, og varmen er der i samme øyeblikk man trenger den. Varmtvannet lar heller ikke vente på seg. Kaldtvann med 10 liter poteter koker etter et kvarter på gassovnen. I ovnen får steken den bråsterke varmen som gjør den sprø og fin. I restaurantene er gassen til stor nytte. Det samme gjelder for bakeriene, som bruker gassovner i arbeidet med å mette de mange munner. Kjeksfabrikken produserer bakverk på løpende bånd. Metallvalsen stanser ut selve deigen. Så fører transportbåndet den myke deigen inn i gassovnen, der kjeksen stekes underveis gjennom den 25 meter lange ovnen. Sprø og nystekt kommer kjeksen ut på den andre siden. En annen kjekstype tilberedes. Og en annen kjempegassovn venter. Vaffelmaskinen fylles med deig på toppen, mens de ferdige vaflene kommer ut på bunnen. På veien rundt har gassen besørget stekingen.
Veteflakene blir også ristet i gassovnen. Det samme skjer med kakaobønnene. Gassfyrte flammer varmer opp pølsemakernes røkeovner, og gassfyrte kokegryter er meget brukt til pølsevarer og annen kjøttmat. Men det er ikke bare matvareprodusenter som bruker gass. Mange andre bedrifter ser seg tjent med gassfyrte apparater, som både er brenselsbesparende og raske og lettvinte i arbeidet. Dette skal bli en varmtvannsbeholder. Her loddes bunnen på ved hjelp av de nesten usynlige gassflammene. En elektrisk artikkel skapt ved hjelp av gass. Eleven ved lærlingeskolen smir sitt jern og bøyer sitt rør etter effektiv oppvarming i gassfyrt esse. Olympiailen brenner gassfyrt i all slags vær. Hos gullsmeden møter vi gassen på ny. I glødeovnen varmes emner opp før videre bearbeiding. I smelteovnen gjøres sølvet flytende før det gjenoppstår i ny skikkelse. Flere vaskerier har tatt i bruk gassfyrte vaske- og tørremaskiner. Og selv i neste prosess følger gassen med. Den gir varmen til pressing og stryking. Glassapparatur formes til over en gassbrenner på lampefabrikken. De sterkt konsentrerte og nesten usynlige gassflammene går igjen i alle ledd i produksjonen av elektriske pærer, helt fra innerdelen på begynnes. Innerdelens enkelte ledd smelter sammen. Innerdelen smeltes igjen sammen med glasskolben. Og endelig loddes elektrodene fast til sokkelen, alt ved hjelp av gassbrennere. De tallrike melkespannene på meieriet skal loddes og fortinnes, og så må gassen til igjen. Spannene dyppes i flytende tinn. I trykkeriet er man opptatt med støping av matriser. Gassen er i bruk, det haster, og leserne venter på morgenavisen. Gass har fremtiden for seg. Gassen vil alltid være der når vi trenger den.